Så kommer det vi vel kan kalle, det som foregår på siden der, hvis dere lar distrahere det, så er det NRK som sender live fra dette. Så nå er dere alle på NRK, bare så dere vet det. Dere er rett og slett med. Det er samfunnets støtter. Jeg har valgt å kalle det en signalproduksjon. Den skal ha i seg alt det jeg mener det er riktig for oss å by på. Det er en Ibsen-forestilling. Det er Ibsen som har skrevet Samfunnets støtter, men det er ikke en Ibsen-forestilling som spilles så ofte. Det burde den til gjengjeld gjøre, og det tror jeg vi kommer til å bevise at er tilfelle. Det er Ibsen, virkelig Ibsen for alle, og Ibsen på sitt mest spennende, Ibsen på sitt mest underholdende. Det handler om ting som vi ser i nyhetene hver eneste dag. Den er full av romantikk, den er full av også spille opera og able gøyer, og har et stort persongalleri. Det er rett og slett et fyrverkeri av en Ibsen-tekst. Og for å sette opp, til å sette opp dette fyrverkeriet, så har vi vært så heldige å få et fyrverkeri av en regissør, nemlig kanskje den ledende teatermenneske i Norden, den danske regissøren og teatersjefen frem til bare for nylig, Peter Langdal. Peter! Hei! Hei, Peter. Takk, takk! Jeg skulle ha taget på mig peruk, kan jeg se. Har du ikke det? Nej, jeg er faktisk vokset op i en damefrisørsalon. Mm. Det kan man ikke se på mit hår, vel? Mm. Men nej, det er noget undskyld. Altså, sådan er det at møde ham. Hvorfor fik jeg ikke noget klem forresten? Okay, ja. Tak skal du have. Tak for det plejer jeg også på. Men, Peter, du takket jo ja til at gøre dette. Du trængte ikke lang tid på at bestemme det. Nej, fordi... Så må du fortælle altså, Tom, han ringede til mig og sagde, hvad med samfundets støtter? Altså, jeg kendte det faktisk ikke. Kender I stykket? Ikke så. Er nogen, der kender det? Forstår I, hvad jeg siger? Jeg forstår ikke, hvad I siger. Jeg kommer ned fra det der lille land, og jeg har læst i avisen, at om lidt, når al indlandsisen den smelter på Grønland, fordi der er jo ingen bjerge hos os, det er så fladt. Så når al isen smelter, så forsvinder mit land. Så derfor tænkte jeg, at jeg må hellere komme op til Norge, hvor I har så mange bjerge, man kan være på. Nej, men da jeg læste stykket, så tænkte jeg, det var da utroligt, altså med tanke på, hvad der foregår, specielt også nede i Sydeuropa lige i øjeblikket, i hele vores verden. Altså Ibsen, han for 150 år siden, forstår I, hvad jeg siger? Jeg kan ikke... 150, hvad hedder det? 70, 70. Nå, for 150 år siden skrev et stykke, som beskriver... nogle enorme forandringer, der sker politisk, økonomisk, kønspolitisk, socialt osv., som for første gang sætter Ibsen faktisk en arbejder på scenen, som Sigge spiller. Sigge, er du sidder? Hey! Og så sagde Tom, kan du ikke komme op og lave det stykke? Jamen, det er jo et kæmpe føreri, der er 30 med. Jamen, vi skal på turné, og du får kun 10 skuespillere, og så har vi fået en pianist også, som jeg er så glad for, Victor, som sidder her et eller andet sted. Og så tænker jeg, hvor er det fantastisk et privilegium at få lov at komme op til Norge og gøre Ibsen. Så jeg følte mig helt tænkt, tak skal du have for det. Fordi man er jo kun indvandrer i virkeligheden, når man kommer udefra og har nogle helt andre briller på det. Og det håber jeg kan blive min styrke. I hvert fald så har vi det rigtig gøj hver dag med det her pragtfulde ensemble, som jeg har fået stukket ud. Og det er jo så fint, fordi man kender ikke hinanden. Så det er lidt forsigtigt og lidt nyt. Og det er det, jeg synes er så fantastisk spændende. Og jeg er sikker på, at vi laver noget, som er vedkommende. Ibsen og Brandes, den her danske. Nu, Ibsen skrev jo faktisk stykket på dansk. Ved I godt det? Så da Tom Rensen, det kender jeg godt. Så jeg føler allerede, der har jeg en aktie, fordi han har faktisk skrevet det på dansk først. Og han snakkede med ham, der hedder Georg Brandes, som var den store danske litteraturkritiker. De ville jo lave et slag i dramatikken og i litteraturen i hele Europa på den tid. Og de sagde, hvis ikke litteraturen og teateret kan sætte problemer og debat i gang, så er der ingen grund til at gøre det. Så det håber jeg også, udover at vi laver noget, som er vanvittigt underholdende, at vi kommer til at kunne sætte noget debat i gang om alt det, som sker om ørerne på os. Peter er altså blant annet kjent for å lage klassikere i ny tapning, men ikke på en slik måte at man ikke kjenner dem igjen, tvert imot at man oppdager dem. Den aller første oppsetningen du laget, Peter, det var av Rasmus Montanus, og da forløste du liksom hele tema mot slutten av stykket, hvor de debatterer om jorden er rund eller ikke, så plutselig så banker det under scenegulvet, og så åpnes det en luke, det er sikkert ikke slik, det har jeg ikke sett forestillingen, men det går altså historier i etord om denne, så åpnes det en luke, og ut kommer det tre kinesere. Slik er det han. Ja, ja, ja.
Slik er det han arbeider. Ja. Sånn er det. Ja. Men Peter, noe av det som jo er saken med deg, er at du får skuespillere med deg på alle mulige måter. Og her er det jo tross alt en ledende rolle i dette myldret for øvrig. Og den er jo da konsulen, konsul Bernick, altså hovedpersonen i denne lille byen. Og det er kanskje på tide at vi får herr Bernick opp på scenen, så kan vi få Bernick opp. Ja. Vær så god. Ja. Ja. Nei, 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 det greit det. Nei, så kjør på det. Ja. Nei, vi tar det begge, vi tar det begge. Det går fint. Ja. Åh, vi var bare tunga. Takk. Jeg er simpelthen så lykkelig, for jeg får lov at arbejde med de to på en gang. Det kan ikke få os bedre i hele Norge. Det er fantastisk. Nej, det kan ikke få os bedre i hele Norge. Det kan det altså. Du må blive. Altså, her er det, her sitter Hanne, som har avgitt disse artistene, for Nationalteatret er også med på denne forestillingen. Og disse er jo begge nasjonalteaterskuespillere, og vi har noen flere fra Nationalteatret med oss, og resten som er med, de burde vært på Nationalteatret. Så det er en fullverdig besetning. Jeg vet ikke, skal de øvrige som er med i denne besetningen reise seg, sånn at vi får se dem? Altså, du er ikke med deg, Espen, bare så det er klart. Nei. Så her, ja. Her er rekka, se dette. Ja. Takk skal du ha. Kim, din Bernick, hvem ligner han på i dag? Ja, si det. Hvem ligner han på? Han ligner veldig... Kan man tenke seg noen industri... Jeg ligner på Henrik. Han ligner veldig på Henrik. Det er veldig morsomt å prøve på en forestilling hvor man kan sitte seg i salen og så ser man Henrik holde på og tenker, ja, men det der var ikke gærent. Det er sånn skal jeg gjøre. Ja. Så, nei, han har vel noe... Vi har vel alle noe Bernick i oss. Stort og prangende og litt skurk. Så han er spennende. Morsom karakter å gå i gang med. Merkte dere det? Kims selvportrett. Stort, prangende og litt skurk. Kjenner du igjen dette? Ja, det er lett å, for oss andre, så er det lett å lene seg litt tilbake. Det er jo ikke noen bra hemmelighet at Bernick, han tar noen dramatiske valg innimellom, så det er lett å få litt sånn avstand til han, og det har jeg tenkt, det kan ikke jeg ha. Mm. Og det er det der å skape, så det tar veldig på alvor, det der å skape. Vi har en tendens til å tenke de der vikingene og skadene med alle penger. Skaper, blant annet så har jeg snakket med Olav Thon en gang, om hvor han ser på det som, det er jo verktøy, det er jo det å skape som er poenget hans. Han er ikke ute, han bruker ikke penger på seg selv. Og det helt å ta på alvor det. De andre kan, og publikum kan jo sitte og tenke for en gjerning. Nei, han skal skape noe. Han skal skape velstand for de mange. Og selvfølgelig så er ego til disse gründerne svært som juling. Men det går ikke på kronen. Det er ikke privat fordi han er ute etter. Og det er et veldig viktig element. Altså. Det er jo det å skape det. Men selvfølgelig finnes det også en konkurranse av å skape det største, skape det feteste. Men så vi har mange, det er mange modeller, altså noen av de får Peer Gynt-statuetter, og det er ikke en måte på. Men det er klart at Bernick går langt på vegne av bedriften. Jeg tror det er vanskelig for dere, sier han. Jeg tror det er vanskelig for dere å forstå hvordan en mann vokser sammen med den bedrift han er satt til å lede. Og det er viktig, altså. Ja, Tom, kjenner du deg hen? Selvsagt. Men her ser dere hvordan en skuespiller vokser sammen med den rollen han er satt til å spille. Skal vi gå fram i lyset? Ja, det hadde vært fint. Nei, men det dere nå fikk se var skuespillere på ferd inn i å gjøre rollen til sin, og det er jo noe av det mest fantastiske med å lage teater, at man går fra å observere noe som noen andre har skapt, nemlig herr Ibsen, til noe som er ens eget. Og som til syvende og sist man skal dele med et publikum. Dere, vi har sluppet opp for tid. Sånn er det. Ja. Takk skal dere ha. Peter, vet du når premieren er? I september. Ja. Takk skal du ha. Og når i september? 11. 14. I 14. i Grimstad. Nej. Nej, sig det højt. Det har du ikke sagt. 16. september 16. i Grimstad. Okay. Tak. Super. 16.